Hei, jeg heter Heidi Margrethe Øyner, og jeg med i Iveland KrF. Inngangen til denne perioden, så sa vi at vi skulle kjempe for å øke, og ikke bare øke kulturbudsjettet til frivillig lag og forening, vi ville doble det. Vi har ikke kommet helt i mål på det, men den saken er ikke tapt for oss, vi står på videre. Iveland er en god plass å bo, og en god plass å leve. Men for at det skal føles sånn, så er det ikke bare gode hus vi skal ha, vi skal ha et godt kulturtilbud for gamle og unge. Uansett alder, uansett interesse. Er du kristen, er du sportsgal, er du glad i teater, er du glad i bøker, så skal det være noe for deg å finne Iveland. Vi ønsker å oppfordre og oppmuntre alle de som setter i gang med godt kulturarbeid i Iveland. Godt valg til deg!